Ja, ja. Kyrø? Kvinner som hester. Ja. Det har vi sagt mange ganger i dag og prøvd å komme litt i bunnen. Vi må bruke det litt selv også nå i uken som kommer, tror jeg. Ja, vi har jo brukt det vel alle fra tid til annen opp igjennom. Vi har holdt unna lufta i stor grad, har vi. Ja, fordi vi er så usikre på hva det betyr egentlig. Ja. Om det er noe positivt, negativt, eller hva? Eller noe helt nøytralt. Eller noe helt nøytralt. Kvinner som hester, vet du, de bruker jo bare sko uten hæler hele tiden. Ja. Nei, jeg har ikke fått noen forklaring på det. Alle har sin private oppfatning om det. Ja. Amerikaneren har sin, gamle mann har sin, bittelig jenta, store øynene har sin. Ikke er de enige. Kvinner som hester, vet du, blir gredd hele tiden. Vel, vel, vi får prøve å komme, finne en veldig klok, et klokt menneske igjen, som kan gi oss det endelige svaret her. Kvinner som hester, de er glad i hester. Unnskyld, jeg kommer fra, hallo, kommer fra NRK. Det var et tid, en liten øyeblikk. Vi er ute og snakker om ordtak. Det kan jeg ikke høre. Kan ikke høre, ja. Kan du ikke høre? Vi snakker om ordtak. Ja. Og da spesielt dette ordtaket, kvinner er som hester. Det var et flott ordtak, men hva betyr det egentlig? Og hvor kommer det fra? Hva tror du? Nei, jeg er ikke norsk, jeg kjenner ikke så mye fra. Ok, hvor er du fra? Ordtak, ja. Hvor er du fra? Ja, Finland. Fra Finland, ja. De sier ikke det der borte på finsk. Kvinner er som det dere har der borte. Hester? Hester, ja. Nei, jeg kan ikke tenke det noen ordtak som det. Har du noen tilsvarende, liksom, som kvinner er som... Ja, det kan jeg ikke tenke på. Du kommer ikke på det? Nei. Synes du det er et vakkert og flott ordtak vi har her i Norge? Synes du det er et vakkert og flott ordtak, kvinner er som hester? Ja, ganske. Ja, kanskje. Ja. Ja, det er det. Ja, ja. Kommer ikke på noe der borte. Ja, akkurat. Ok, du, takk for det. Adjes. Ja, det var tydelig. Det er jo god samtale. Skjønte alt det. Vi snakket litt forbi hverandre, følte jeg. Synes jeg? Nei, synes ikke jeg. Vel, vel, skal vi prøve en rakker til før vi gir oss? Ja, en kar hadde vært ok. Ja. Hei, kanskje jeg kan snakke med deg. Jeg kommer fra NRK. Hva sier vi? Jeg kommer fra NRK Radio. Ja. Vi er ute og snakker om ordtak i dag. Ja. Og da spesielt dette ordtaket, kvinner er som hester. Om? Kvinner er som hester. Det er et populært ordtak. Det er ukjent for meg. Det er ukjent for deg. Du har kanskje bygget gutte også? Ja, jeg forstår det. Ja, det har kanskje noe med det å gjøre. At... Du ikke er så vant til hester og den slags, så hadde kanskje ikke det på den tiden. Nei, det er i hvert fall mange forholdige år siden. Ja. Hva sa dere i stedet for dette? Hvilket ordtak brukte dere? Kvinner er som... Jeg fikk ikke tak i det ordtaket, det sa jeg. Kvinner er som hester, altså. Kvinner er som hester? Ja. Ja, hva skal jeg si da? Jeg kan ikke komme på det i parten, ja. Hva sier du når du er sånn oppi et eller annet om kvinner som du synes er litt ja, positivt eller negativt? Da sier du at kvinner er som... Nei, kvinner er som... Jeg vet ikke, det er... Vibud, sånn. Eller? Nei, jeg må si om jeg må spille med det passet. Hva tror du det kommer, da? Ja, vet du, kvinner er jo veldig aktuelt i mange områder, mange måter, vet du. Det er den evige aktualiteten, ja. Ja. Akkurat som hesten. Akkurat, ja, men det er flott. Da fikk vi litt hjelp her, da. Ja, bra. Ja, da sier vi at det er riktig svar. Hyperaktuelle kvinner og hester. Ja. Og så er det gode pølser begge to. Å, svært gode pølser. Mm. Det har du rett til. Ok, Gere. Ja, ok, dere. Takk for nå. Vær så god. Og adios med deg. Like måte. Ok. Kjøs meg på mandag. En påse? Det er i dag. Kjøs meg på mandag i en påse. Ja, det er godt sagt. Vi snakkes, ja. Ha det. Ha det. Ha det.